Ja, Tuff, har du kaffe, konjakk? Og gjerne en liten sigar. Så vil jeg innover I fjoset. Jeg skal se på et visst antal ky. Jeg skal se på hvordan de står, hvordan de går, hvordan bommen og så videre. For å få en beskrivelse av et gitt utvalg til dyret. Det blir ganske objektivt. Jeg har lagt merke til at det veldig god trafikk på fjoset akkurat nå. Alle dyr som I liggebåsen de ligger, ky som går til liggebåsen, de står der oppi og de legger seg litt. Ky som bestemmer seg for å stå opp, de står fort opp. Jeg håper at vi kan lære litt mer om kusignal, hva slags signal kyren gir. Vi har jo holdt på her noen år, og noen signal har vi sikkert fanget opp, men Kolbjørn har mye erfaring og kan sikkert lære oss litt om forskjellige ting som vi ikke kan om kusignaler ennå. Nei, jeg tenker at det møter blinkende forhold til dyrevelferd, fordi at jo tidligere vi kan fange opp signal på om dyr ikke har det bra, jo lettere det å forebygge eller unngå at problemene dukker opp. Jeg ser på ku nummer 164 her, og er veldig trygg på underlaget. Hun står på tre føtter, og så sleiker hun seg alltid lysken og steller seg. Se hvor fin det nå. Og ser på hvordan snukket ser ut. Og en kategori 1, så helt løs. En kategori 5, så helt fast. Storparten på kyen her ser ut til å ligge på kategori 3-4. Hva syns? Det kjentes godt ut, dere. Ja, det syns jeg også. Ja. Altså, strø som godt og tungt. Og ja, da, vi mye der, og vi må bli bedre for hver dag. Det må vi bli, skal vi henge med til dere her. I Claim Q, hun produserer litt melk. Og da blir jeg heller ikke noe overskudd, da. Kine kjører de her kurset fordi at den vil ha friske dyr og effektiv produksjon. Og når vi gir en kursignal gjennomgang I lag med brukeren, så det et veldig godt utgangspunkt for å se både muligheter og begrensninger. Det handler om peng og dyrevelferd.